Jeg synes det kjekt å jobbe som anestesisykepleier, der du kommer veldig tett på pasientene. Du har de liksom fra de kommer og til de blir kjørt til overvåkingen. Du snakker med de hele tiden og prøver å ha en god kommunikasjon. Og så er det veldig trygt å jobbe i team. Du jobber tett på med leger og dine kollegaer.